Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger, der har det skyet litt til i forhold til værmeldingen som sa skyfri himmel. Og folk i Stavanger, de forventer jo 17 grader i dag. Det er jo det som er meldt. Det er det alle gleder seg til. Men med disse skyene så er det vel tvilsomt om det målet blir nådd. Akkurat nå klokka 14 er det akkurat så mange grader der er i Stavanger. 14 grader, men det er i hvert fall ikke regn, og det er jo relativt vindstille, så dere ser på disse bildene fra Hafrsfjord og Møllebukta. Ha en riktig god dag i Stavanger, så får vi håpe at skydekket letter, og at det blir 17 grader, for det har jo folk virkelig gledet seg til. Få på litt shorts. 14 grader, det holder vel neppe. Ha en riktig god dag i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksen.